Tudelu, velkommen til Homsen og Bomsen. A new episode is on the rolling. Og, rolling. Det, rolling? Er vi rolling her? We are rolling. Vi har akkurat vært på, på bobla i rød løper. Det har vi. Nice. Nice, nice. Og ja, denne episoden kommer ut. Vi spiller den inn før, men når denne kommer ut, da har vi faktisk vært i Haugesund og Ålesund. Ja. Ja. Så, altså, det må vi jo bare prate om neste gang. For nå er det noen andre ting som opptar meg. For vi var jo på Rød Løper i Bobla, og der var det jo mye tilbakeblikk i, gjennom vår karriere. Jeg ble jo kalt krem de la krem innenfor reality. Ok. Du var jo liksom på vei opp til å ha noen ting. Du var jo ikke så mye enig innenfor det feltet, men, men du har jo vært med nå i andre sesong på Sofa. Ja, min andre sesong på Sofa, med ja. Stig sin andre sesong. Ja, mm. Og nå er det jo en NRK-journalist som driver masse på deg på mail og meldinger og ringt og styret og herja om en kommentar. Ja, stemmer! Og du sendte meg jo den mailen, og da kan jeg jo bare lese det. Hun skriver, og skriv på nynorsk, så følg med, folkens. Mitt navn er Sunniva Skurtveit, og jeg kontakter deg på vegne av NRK. Jeg har også sendt deg e-post og SMS. Jeg skriver en sak som tek utgangspunkt i kommentaren din på TV2-programmet Sofa om kvinnefotball, episode 10, sesong 5, om lag 38 minutter ut i episoden. Altså, her er hun ganske spesifikk. Hun er spesifikk. Her er det ikke noen detaljer som går skysen. Da NRK-serien Kampen om Rosenborg kvinner blir visst, sier du. Er det seriøst laget et TV-program om jentefotball? Det må være tre seere på hele serien da. Det kan ingen som er interessert i å se det her. Sorry, altså. Det, er, ja. Det har du sagt. Det har jeg sagt på Sofa, ja. Og så spør hun. Derfor har jeg et par oppfølgingsspørsmål til deg. Flere reagerer på måten du snakker om kvinnefotball. Har du en kommentar til det? Du sa. Hvorfor liker du ikke kvinnefotball? Hvorfor mener du det er ingen som er interessert i å se kvinnefotball? Og hvordan tror du slike handlinger og utsang kan påvirke unge jenter som spiller fotball? Hvordan tror du slike handlinger og utsang som kan påvirke deg som ser opp til deg? Og andre kommentarer vil jeg også ha. Det var fint at du kunne gi deg svar. Så snart som mulig. Beste helsning, Sunniva Skurtveit. Journalist NRK Trøndelag, faktisk. Ja? Ja. Ja, her var det jo mye å ta tak i. Nå er jeg litt usikker om jeg blir grillet her. Nei, men altså, det der med Sofa, der er vel sånn at dere ser mange forskjellige TV-program, og så bare klipp de. Ikke? Altså, du får, i Sofa så sitter du i 4 timer, så får du sett små snutter av forskjellige TV-serier. Så skal du kommentere de om enten det som skjer på TV, eller det nye program som kommer, som du liker eller ikke liker, eller har trua på å bli en suksess. Ja. Ja. Og så, og det du har sagt, som hun sier, det har du jo sagt. Absolutt, absolutt, absolutt. Jeg har selv en datter som driver på med idrett. Jeg har selv vært med og følt datteren min opp på idrett, og har ingenting. Og du har jo vokst opp med en familie med søstre som driver på med idrett, og du har trent jente og liksom rundt. Absolutt, absolutt. Så, og det her er jo, du har spilt fotball selv. Jeg har spilt fotball selv, ja. Det her er vel egentlig det at du sitter på sofa, du skal kommentere en tv-serie. Punkt 1, jeg har ingenting om jeg har ingenting mot jentefotball. Punkt 2, har jeg trua på den serien her at den blir å slå an? Dessverre nei. På grunn av at jeg tror at det er alt for mange fordommer i Norge om jentefotball. Og så er det jo selvfølgelig bra at de prøver å lage en. Jeg har jo en niese som spiller fotball og vil jo gjerne nå langt og sånn. Så det er jo det er bra med det programmet, fordi da får jo kanskje andre jenter håp om at det er en vei å gå, selv om den veien kanskje er mye lengre for en jente enn en gutt. Det er det absolutt. Veien for en jente å slå gjennom i idrett og få fame og tjene penger er mye lengre enn gutta. Mm. Det er helt riktig. Da går vi videre her i Homsen og Bomsen. Og jeg tenker at dagens første spalte er nyhetsspalten, altså ukens nyhet. Ukens nyhet! Her, du kan se om du klarer å finne ut hvis jeg gir deg noen tips og hint. Mm. Nå snakker vi om en naken kvinne som blir tatt bakfra
noen unge gutter? Jeg vet. Ok. Mannegruppa Ottar har anmeldt en russebuss ja. En eller annen plass i Norge, fordi at hele siden er dekorert med en dame som står på alle fire med puppene ut, ja. Og en mann med sixpack står bakom. Det har du fått med deg. Det har jeg fått med meg. Men det er vel kvinnegruppa Ottar, ikke mannegruppa. Er det kvinnegruppa? Nei, ja. Det er mannegruppa. Mannegruppa Ottar. Er ikke det? Kvinnegruppa. Er du sikk? Men det er rart at det heter Ottar når det er kvinnegruppa. Ja, det. Men er det noe som heter mannegruppa Ottar? Ja. Oh, ja, ok, da surrer jeg litt i bokstavene. Det ja. Finnes kanskje begge deler, mannegruppa og kvinnegruppa, ja. Men hva du synes du at russen skal få lov å ha den bussen? For de har jo nekta å beklage. Jeg har ikke sett bilder av det. Har du bilder har av det? Har du ikke sett bilder av det? Nei, jeg har bare hørt det på... Wow, se på den! For det er faktisk blitt anmeldt av ja, kvinnegruppa. Ja, jeg sa jo det. Ja, men sånn anmeldt, politianmeldt. Ja, vet jeg. Ja. Og så Jon Arga Støre har vært ute og sagt noen ting. Det har ikke jeg fått med meg. Jeg tror jeg bare hørte det på radio. Ja, men Jonas Gahr Støre har vært ute og sagt at han ikke støtter det som far og bestefar, og nå har foreldrene bedt de å male over. Altså, hva du synes? Altså, helt ærlig, så forstår jeg det. Russ, de er litt crazy, de er ung en gang i livet, ja. Men du er ganske dristig når du kjører den her. Altså, det her er dristigere tiltak enn når vi bestemte oss å kalle podcasten Homsen og Bomsen, for det trodde vi skulle bli litt sjalabais. Jo, men nå viser de hverken pikk eller pup. Altså, pikken er jo skjult bak rumpaballen hennes, og puppen er jo liksom neffe bussen. Så det viser jo ikke noen kjønnsorganer eller noe sånt. Så, altså... Jeg synes faktisk ikke det var så ille. Nei, men jeg er jo ganske sånn prippen. Og jeg synes ikke det. Jeg synes at de skal få lov å ha det. Det er jo malt som en pub. Hvis man har sett hele bussen som jeg har sett. Og det er liksom malt som innsida en pub. Og det der skjer og bla bla bla. Tenker jeg liksom, det er en kunstner som har gjort det. Og jeg synes det er utrolig bra laget. Sånn at du er en fantastisk kunstner. Og jeg tenker liksom at han Jonas Gahr Støre går ut som en far og en bestefar og sier at han synes at det var for mye. Ok, men han snakker jo ikke som statsminister. Og så har jo foreldrene bedt de male over. Noe som jeg synes er helt teit. Jeg synes, la de være ung. La de være ung. Tralalala. Så der er vi enige. Ja. La dem være litt rebell. Ja, altså for ja, Guds skyld. Litt pupp og sixpack må vi tåle. Det neste som jeg har er det mer? Ja, ja, for nå har det skjedd mye. Ja. Og det her har jeg funnet i lokalavisen som heter Varingen. Varingen, det er oppe i Nittedal. Det er lokalavisen i Nittingen. Nittisen. Det er jo det, og du bor jo i et farlig område, tydeligvis. Ok. Ja, for her er det en som har gått ut på forsida og skriver Maria om de unge i Nittedal. Ja. Bekymret for tilgjengeligheten av rusmidler. Ja. Så det er vist florer med rus i Nittedal blant de unge. Ja. Og du har selv en datter på 15 år. Absolutt. Så har du tatt noen tiltak? Jeg har ikke tatt noen tiltak, bortsett fra at vi har jo samtaler med datteren min, og følger jo ganske med hvordan venner hun har da. Det gjør vi. Ja. Ryktene går jo selvfølgelig at det er en del rus blant ungdommer. Men hva det går i, er det liksom... Nei, det har ikke jeg peiling i. Nei, du vet ikke hvordan rus det florerer, liksom. Nei, så mye har jeg ikke satt meg inn der. Men jeg har hørt at det rusmiljøet der blant yngre begynner å øke litt, da, at det blir litt tøffere forhold da. Men det tror jeg generelt i hele Norge at det skjer. Ja. Jeg tror ikke det bare i Nittedal, jeg tror det er i hele landet at det med rus blir mer tilgjengelig. Og så tror jeg også det at ungdommene har mer og mer penger til å kjøpe rus. Fordi at når jeg var 15 år, så hadde jeg 10 kroner i bukselommet, og det kjøpte jeg snop for. Jeg hadde ikke flere 100 kroner i lommen som jeg kunne bruke på ting. Nei. Følger du med på vipsene hennes, liksom, hvem hun vipsa til? Og... Kona mi gjør det. Ja? Ja. Så hun har liksom full kontroll? Ja, hun har full kontroll. Men ikke du? Nei. Hun Anja styrer alt. Hvorfor ikke du? Nei, for at det er hun som har tilgang. Det er ikke to foreldre. Jeg tror ikke det er to foreldre som kan ha innsyn i vipsen. Men du vet, nå fyller hun jo snart 16 år, så da har man ikke lov til å ha innsyn. Nei, det er sant. Så vi har bare noen måneder igjen nå. Så det må vi nyte. Fordi nå kan dere jo fære på Helse Norge og se hvis hun har vært hos legen.
Og hvis du er på banken. Absolutt. Jeg får jo meldingen når ting kommer på Helse-Norge, eller beskjed fra forskjellige ting, da får vi meldinger og mail om. Ja. At nå har datteren din fått en melding der og derfra. Men nå fyller 16 år, det er jo i løpet av sommeren da. Ja. Da er det slutt på det. Det må jo være litt sånn skummelt. Har du ikke den kontrollen lenger? Nei, men jeg har jo egentlig ikke den kontrollen. Det er jo hun andre som har den kontrollen. Jeg surrer jo egentlig med mitt der. Jeg prøver jo å ha kontroll på meg selv. Jeg har jo gjort litt research, og det det er mest av i Nittedal, sånn, det de sier da, det er alkohol og hasj. Alkohol og hasj, ja. Mm. Ok. Alkohol, jeg kommer jo fra Nord-Norge. Det er jo ganske vanlig når du er 15-16 år at du drikker, ja. Men det er vel kanskje mengden av det og hvor tidlig du starter. Nå vet jeg ikke hvor tidlig de er, de ungdommene her som starter med det. Og det har jeg ikke satt meg sånn kjempe inn i det heller. Men klart, hasj er jo, mange mener jo det at hasj burde ha vært legalisert, ja. Det er jeg jo sterkt imot, ja. Fordi jeg mener jo det at det er, for det første er en ulovlig ting, og det er jo vanedannende. Men det sier de jo også om alkohol da. Ja, det, alkohol er jo vanedannet. Absolutt. Men hva det er det som er verst? Men hva er verst her? Jeg vet ikke faen, altså. For man, alle de som røyker joint sier jo det. Alkohol er mye verre, og alle de som drikker alkohol sier det at hasj er mye verre. Ja. Her har ikke jeg gjort en grundig nok studie til å kunne uttale meg. Nei, jeg har jo fortalt før at jeg prøvde å røyke hasj da jeg var 17 og havnet på legevakta. Altså, hasj er jo ingenting for meg. Nei. Det er jo noen ting som får deg ned. De sier at det er veldig bra for de som har sterke smerter, angst, ADHD, at det er liksom. Men altså, jeg har jo møtt folk som er fjern, og de er jo jævlig fjern. Ja. Altså, det som jeg kan si, det er liksom, altså, en alkoholiker er jo en alkoholiker. Han er jo rød på nesa og er jo full. Det er ikke det som er greia. Og det er klart, han er jo litt ute å kjøre. Det er jo ikke noen tvil om. Nei. Men jeg føler ofte at de som jeg merker avhengig av hasj er jo utrolig sløv. Ja, ja. Ekstremt sånn sløv, selv om de ikke, kanskje de er ruset eller ikke ruset. Det vet ikke jeg, for jeg klarer liksom ikke. Det henger igjen liksom. Jeg vet ikke, de blir slow altså. Ja. Ja, ja, du sier jo ikke det at en alkoholiker blir kjempequick. Det er ikke det jeg sier da. Da går vi videre til neste, ja. Og det her har jeg funnet, for jeg har jo lurt veldig på hvorfor Fritz er så sliten tidlig på kvelden. Ja, ja. Men jeg har jo funnet ut at det er et Nittedal-syndrom, og ikke bare at det er du. Og jeg tenker kanskje, jeg blir sløvere på kvelden etter jeg flyttet til Nittedal. Ja. Okay. For de har jo funnet ut at det er noen ting, kanskje med drikkevannet. Hæ? Eller ja, stråling. Tuller du nå? Nei, nei, nei. Ja, da må du komme med noen facts her. Ja, ja, det er ordføreren i Nittedal som har gått ut, og denne gangen holdt i tiden. Vi er slitne når klokka nærmer seg 22. Her ser du også bildet av ordføreren som sier det. Og så i Nittedal så er folk sliten etter 22, og det er veldig. Det, ja, ja. Altså det, denne avisartiklen, er den fra nå? Eller den er fra nå, ja. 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 Og det er sånn at de har jo sånn kjempeundersøkelse nå, om det er rett og slett stråling fra det der som bygges nå for TikTok, det der store masten, altså. Masten, okay. Eller om det kommer fra det drikkevannet. Drikkevannet? Ja. Yeah. Så det er jo gjort. Det er derfor jeg er så sløv. Ja, det er jo et kjempeundersøkelse på at folk i 90-tall er sløv, sliten, ofte syk og har vondt, mye med sykemeldinger. Så ja, det vil jo være spennende å se det. Du bor jo på en fordervet plass, tydeligvis. Du har bor på verdens beste plass, der du blir strålet og forgiftet av drikkevannet. Nei, det tror jeg bare folk tull. Folk drekker og røyker hasj og er bare helt på felgen. Nei. Nei, jeg bare tuller med det. Det er ordføreren som går ut og bare forteller at de hadde kommunestyremøte, og de holdt tida, men de var sliten når det nærmer seg klokka 10. Så det, okay, var bare overskrift. Jeg tenkte bare, shit, jeg begynte å tenke på hvor sløve naboene mine er nå i det her. Altså. Jeg var på vei til å ringe han Herman. Nå vet jeg hvorfor du er en dusj. Ja. Ja, der var du faktisk morsom, Ellen. Ja, herregud. Det slår til av og til. Det slår til av og til. Nydelig. Da går vi videre til neste spalte, yep. Som er Marry, Fuck, Kill. Ok. Jonas Hammer i rød løper.
Vi har akkurat vært på besøk hos han. David Eriksen i Eccentric People. Er det ikke det dette? Yep. Ja. Og så han kongen av Nittedal, Fritz Aanes. Den er ganske enkel. Du hadde pult meg, har du ikke det? Nei. Du hadde i hvert fall ikke drept meg. Men du, Fritz, jeg lurer jo litt på det. Nei. Er det sant? Ja, fordi jeg kunne tenkt meg kanskje å lugge med den Jonas Hammer. Kunne du det? Ja, så, du vet, han har jo slanket seg, så jeg. Ja, han var på ganske bra kropp. Han var jo en slappfisk, og så nå fortalte han begynte han skulle løpe halvmaraton på under 1,30. Ja, ja. Så han hadde faktisk blitt tynn, litt mer sexy og fått sixpack. Ja, han hadde det. Ja, han hadde det. Det er sånn kropp jeg er interessert i å ha. Ja, men da må du trene. Og så må du spise mindre og drikke mindre. Ja. Drekk mindre kan ha. Alkohol. Å ja. Altså, hadde det vært litt interessant å gifte seg med David Eriksen, da har jeg begynt med på TV-serien, kanskje fått kjørt Porsche. Ja. Ja, nå må du bestemme det. Men det hadde vært kjedelig å drepe deg også, da hadde homsen og bomsen vært ferdig. Den er tricky, den her. Jeg tror jeg tar og ligger med han, Jonas. Hvorfor da? Nei, bare for at han har fått så bra kropp. Han har blitt sexy? Ja. Ok, greit. Og så må jeg drepe han David Eriksen. Yes. For da tenker jeg at jeg gifter meg med deg, og så tar vi over. Eccentric People? Ja. Ok. Så du er en kynisk drapsmann. Det er baktanke med alt. Ja. Ok, da skal jeg ta den tilbake til deg. Oi, jeg gruer meg. Ja, og jeg tenker at vi må utfordre hverandre og snakke litt og sånt. Det er ikke bare så Fritz. Ja. Kona di? Ja. Mor di? Eller søstre di? Den tar jeg ikke. Det har vi snakket om før. Familiemedlemmer tar vi ikke. Jo. Nei. Det der har vi hatt oppe tidligere. Det gjør vi ikke. Det var vi enige om at vi skulle droppe. Så det er bare å ta tre nye med en gang. Hvis ikke så blir det. Det er jo ikke gøy en gang. Jo, det er bare så jævla dumt. Du må jo klare det, man må nei, jo. Nei, av og nei, til. Nei. Det der har vi snakket om tidligere. Det er bare, glem det. Av og til så må man gå utenfor komfortzonen og oppnå det man vil. Ja, det er derfor jeg sitter her. Jeg er langt utenfor komfortzonen her, bare med å sitte med deg her. Så skal du ikke dra, du er alt for langt her, altså. Neste. Ok, da ikke bare finn på noe på sparket. Du må ha planlagt noe. Ja. Ja, kom igjen da. Ok, jeg tenker at vi går til den samiske delen av Norge. Så har jeg valgt tre fantastiske samedammer til deg. Borra baby. Borra. Borra baby. Borra baby. Borra baby. Borra baby. Borra baby. Sier jeg riktig? Borra baby. Er det liksom Boris, hey baby, er det det? Boris, hey baby. Boris, ja. Ok, vi tar Trine Lise. Hun kjenner. Vi tar Elle-Marie Hatta Isaksen, aktivisten og artisten. Ok. Og så tar vi Mari Boine. Ok. Men hun Mari, altså, og Trine Lise, vet ikke om hun er komiker. Og så har hun aktivisten, og hun er sånn sønger også. Ja, hun hadde jo bandet Isak. Ok. Altså, det er hun som har vært veldig synlig nå med at hun har lenket seg foran Stortinget. Hun fikk jo bot nå når... Så hun nekta å betale og var i rettssaken nå nettopp. Ja. Er hun med i den gruppa der? Ja, det er hos frontfigur. Ok, og siste du sa hva? Verdensstjerne Mari Boine. Altså, hun gamle søngeren som var med på Hver gang vi møtes. Ja. Nei, vi kan ikke ta sånne navn. Altså, hun er ikke eldre enn David Eriksen. Jesus, ok, hun Boine der. Ja. Hun må gifte meg med for å være snill med. Ok. Ja, du kan ikke snakke sånn om legender og gamle, pene samer. Nei, det er jo ikke jeg som snakker sånn. Ja. Det er jo du som får et valg her. Og så tror jeg tar også... jeg må nesten ta og ha... sex med Trine Lise. For jeg vet ikke hvordan noen andre ser ut. Du skal få se bildet også. Ja, jeg vet ikke hvordan hun ser ut. Ja, men du skal få se bildet, ja, okay, før du velger. For okay, det er faktisk litt du må jo liksom se hvordan hun ser ut. Så det er jo litt viktig. Ja, ok.
Så ja, da får du se. Kjabbe opp. Ja, jeg skal legge opp et bilde. Så ja, da får dere se hvordan hun ser ut. Ja. Oi, hun var jo kjempepen. Ja. Nei, altså jeg bruker jo av og til å være på fest mot Trine Lise, så jeg kan ikke drepe henne, for da kommer hun til å hate meg resten av livet. Da kan jeg aldri gå på jeg var jo nå på lørdagen på London Pub med henne. Jeg hørte da at du begynte å vanke på Homsen Pub. Jeg gjør jo ikke det engang, så det er jo nei, men da må jeg drepe henne, aktivisten her, som er sex mot Trine Lise, bare på grunn av, altså kjempefin hun, den aktivisten så jo super nice ut, pen ja, dame. Men da begynte du å gifte deg med på 70, sex med meg på 50, og så drepte hun på 30. Ja, noe sånt, det blir ja, sånn i dag. Du går for den eldre garde. Men det kan jo hende at du vet at homofile liker jo eldre damer. Og det er jo klart at nå når du begynner å vanke på Homsepub, ja, ja, så det er vel noen følelser som begynner å vekkes i deg som du kanskje ikke har helt kjent på før. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror kanskje det er bare det at jeg liker jo litt den jargongen og køddingen til homoen. Ja, ja, eller homoen, ja, jeg kan si hva jeg vil, for vi kaller jo det homse alt det, så jeg bruker være så opptatt hvordan navnet han. Men homofile da. Jeg fikk en video, skjønner du. Nei, de har ikke fått noen video da. Jo. Nei, det har du ikke. Jo, det har jeg. Nei, de har ikke fått noen video da. Jo, det har jeg. I hvert fall så kan jeg fortsette å snakke mens du tror du har en video. I hvert fall så er det sånn at ja, jeg liker litt sånn humoren da. Og så liker jeg oppmerksomheten. Den for dere som ser på. Dere får se den på YouTube, og vi blir sikkert å legge den ut på du kan ikke love noen ting før jeg ser den videoen. Vi blir sikkert å legge den ut på Snap også, så det er bare å se den. Nei, du må jo la meg se den først. Ja. Du skal få se den her. Ja, okay. Og det er en dansvideo fra hestfesten vi var på, og da kan du bare la merke til hvor hendene dine drar og fjanga og fjonga og grafsa på den homoen her. Få se. Det var ned. Det var Daniel som fikk en ass shake. Ja. Var Daniel fra Namsos som ble grabba i rumpa. Du, jeg fikk faktisk et bilde tilsendt fra Trine Lise, der det var sånn at du skulle stå et kamera med hest, og så sto Trine Lise helt fri, så står jeg bakom og kysser meg, Daniel. Du står og kliner. Jeg har fått video av det. Jeg har video av det også. Jo, for typen Daniel filmet akkurat der når du, det var ikke noe sånn det var kyss. Det var tunga. Altså, det er ikke rart at hvis du hadde liksom treningsverk i tunge muskelen dagen etterpå, for den fikk kjørt seg, for å si det sånn. Så det her kan vi godt legge ut, så dere folkens kan få se. Så jeg tenker at det er fint at du blir så open-minded. Jean-Jean, her kommer toget. Så det er så sykt. Nå overdriver vi litt her, men nå begynner vi svett på at folk tror på det også. Ja, altså, jeg begynner å bli overbevist selv. Altså, jeg begynner å bli helt sånn. Altså, hva det blir slags på? Jeg blir tørr i halsen. Ja, det skulle ha litt smøring. Det er så sykt. Herregud. Det går neste spalte. Vi må gå videre. Jeg orker ikke mer også. Yes, Ellen. Yes. Vi går videre til neste spalte, eller neste spalte, eller neste tema vi skal snakke om. Aha. På Snapshowet våres i forrige uke kom det ut en episode der vi skulle på date når vi var på Gran Canaria. Og så skulle jeg kjøpe klær til deg, og du skulle kjøpe klær til meg. Og jeg har fått så mye kritikk, Fritz. Fordi at? Du kan forklare hva du vil si først, men jeg har fått så mye jævlige kommentarer. Har du det? Meldinger. Ja. Hvorfor da? For de mener at jeg er utakknemlig. De mener at jeg er overfladisk. De mener at jeg liksom ser ned på mennesker. Ja. Og det er kun for at du kjøpte den mest revva gaven til noen som, altså, jeg er sjokk ennå.
For å komme frem til gaven her, så var det jo egentlig det at jeg og deg skulle på date, og så fikk du 500 kroner, så fikk jeg 500 kroner, så ja. Skulle vi dra på Jumbo-senteret på Playa del Anglesias. Ja, og så skulle vi da kjøpe et antrekk. Jeg skulle kjøpe til deg, og du til meg. Ja, ja. Det var greit. Og så skulle vi gå ut på date til deg. Ja. Så greia var jo det at jeg tenkte jo liksom, ok, du skulle være litt sporty, så jeg kjøpte jo den fotballtrøya til han Messi, og ja. I tillegg til det så kjøpte jeg i rosa til deg, og svarte meg, så vi skulle matche. Ja, men jeg... Og da hadde vi kledd rett inn på Granka, for det er ganske harrig på Granka. Ja, men nå var det sånn at jeg skulle kjøpe. Brukte du de 500 kronene til deg? Ja, jeg klarte jo å snikke inn en skjorta til ja, meg. Ja, det er jo juks. Ja, men ikke kom inn på juks nå. La oss prate om tøyet. For det, kan de, vi komme inn her. Alle de pengene skulle brukes på meg. Ja, det er sant. Ja, men altså, men uansett, det altså, som jeg kjøpte, altså, og så kjøpte jeg sånn linbukse som jeg trodde var lin, og lin er jo inn. Men så hadde jo jeg dritet, eller han, på den kinesersjappa som jeg var, jeg tror han lurte meg. Ja. Og så kom jeg hjem med bomullsbukse. Jeg trodde det var linbukse. Ja, fake. Fake. Bomull. Nei, det var jo, var det ikke ekte bomull? Nei, det var noe nylon drit som ja. Lignet på bomull. Det var overhodet ikke lin. Og så kjøpte jeg den sånn solhatt. Ja, sånn stråhatt som det harri som faen. Jeg synes ikke den var så ille. Fikk jeg noen sko? Nei, det hadde jeg ikke penger til. Nei. Men jeg er ikke like rå som deg på pruting på Jumbo-senteret der. Nei, for hos meg så fikk du faen meg en Gucci-skjorta rå som faen. Ekte? Ekte. Ekte gukki. Og så Gucci eller cookie og så fikk du en helt vanvittig kul buksa. Ja, den var kul, ja. Den var litt sånn tight dreksbukse, som jeg husker. Ja, ja. Den bruker du kanskje ennå. Jeg tror ikke jeg har brukt den ennå. Jeg tror den ligger i skapet bak der. Så fikk du det belte. Fikk jeg belte, nei? Jo. Jeg tror ikke jeg fikk belte. Jeg tror jeg brukte mitt eget belte. Nei, jeg fikk ikke belte som matchet skoene. Er det? I don't know. I hvert fall altså, jeg fikk røde sko. Du fikk røde sko. Loafers og mokis. Og så fikk du, det var jo rødt på den skjorta, og så var det en buksa. Så det var liksom et antrekk som var bare sånn, ok, er du Beverly Hills eller? Ja. Du var bare så jævla kul. Og jeg ser ut som en skopusser. Og heldigvis skopusser. Ja, jeg så ut som et gatebarn. Ok, altså, og det, heldigvis så sa jeg at jeg så ut som en skopusser, gatebarn, et eller annet fra et land som ikke finnes. Så det er ingen som kan ta meg på det. Men altså, jeg skjønner bare ikke hvordan du i det overhodet, altså det handler jo om å prøve å kjenne hverandre. Det gjør du tydeligvis ikke. Nei, altså jeg skjønte, jeg liksom tenkte vi skulle tone ned litt grann. Det var det jeg tenkte, liksom at vi skulle matche og være på samme. Så det var litt sånn kult at liksom, vi skulle være et par på date, at vi hadde samme liksom, sånn svart og ro. Det var det jeg tenkte. Men, okay, altså, men tydeligvis så bommet jeg helt fullstendig, altså. Ja, har jeg forresten bedre om unnskyldning? Nei. Ok, kjære Erlend Elias, ja. Beklager for at jeg krenket klesstilen din med å kjøpe deg rosa fotballtrøye og en falsk linbukse på Granka. Takk. Og den tar jeg til meg og skal selvfølgelig vurdere til jeg. For at på den snap-episoden der så var det jo ikke snø med utskjelling og barnord på meg. Nei. Nei. Det var jo kanskje, altså, det, altså en full junkies i Las Vegas klarer ikke å skjelle ut noen på engelsk verre enn du gjorde der på meg. Det var helt synssykt. Altså, det en bam hadde ikke vært i nærheten og skjelt meg ut på engelsk bedre. Og det verste var at du snakket engelsk. Gjorde jeg det? Ja, ja, ja. Og det verste ut av alt, vet du hva det er for noe? Nei. Det er jo det at når jeg fant de tingene her, ja. Og når jeg kjøpte det, så var jeg 100% sikker at jeg hadde lykkes. Jeg var, altså, helt seriøst, jeg trodde liksom, det her blir kult. Det her blir han å skjønne at det er bra. Jeg var kjempefornøyd. Det er så sykt at du var det. Hvorfor det? Det er fordi da har du liksom ikke gjort noe slags research på de 8 månedene vi har jobbet i lag på å bli kjent med Erlend Elias. Men vi er jo litt ulike, det er jo derfor vi sitter her. Jo, men altså... Mener du det at jeg skal bli sånn som deg på 8 måneder? Nei, men du må jo bli kjent med en person. Du må jo klare liksom etter... Men er ikke det her som du bruker å si et talkshow? Du må jo, altså hør nå... Og jeg er gjest. Ja, men etter 2 timer så burde du jo skjønne at han Erlend Elias går ikke rundt i en fucking fake fotballskjorta. Var han fake? Ja, anyway, med Messi eller Fretzi. Altså, I don't know nothing about football. Nei. Ikke sant? Da går faen ikke å reklamere. Da kunne jeg vel gått liksom med trojka på ryggen. Altså, spiller jo ingen rolle. Altså, fotball, hva da? Ja, greit, jeg tar den. Kjøp meg Porsche-skjorta, liksom. Ja. Det er jo like hardig.
Ja. Vet du hva vi kan oppfordre de denne jentespillerne oppe i Rosenborg? Nei. Det kan vi, hvis dere sender oss en fotballtrøye fra Rosenborg, jentelaget, signert, så skal vi bruke den i podcasten. Ja, det kan, ja, det vi, gjøre. Det er rått. Uansett, vi har fått et par kommentarer der på Facebook, ja. Nei, på TikToken. Ja. Og den kommer som her. Det er en som har skrevet: fantastisk, dette er det feteste som foregår her til lunsj. Ler meg ihjel, dere er rå match. Takk, takk. Hva har du å si til det? Match er god, match er god. Ja, er det på grunn av det eller meg? Nei, det må jo være på grunn av meg. Altså, I don't know, jeg har ikke sett den TikToken, for det er bare... Du tør ikke å se deg selv, nei, for meg, for nei. Du vet du er... Jeg vet at jeg var rabiat da, og det har jeg ikke så lyst til å si. Og så kommer det en her som du kommer til å like. Stakkars L. Ja. Han ville jo ikke gå rundt og se ut som Chartersvein. Nei, riktig. Riktig. Der har hun skjønt det. Ok. Og så har du en faktisk her som må en kommentar. Vi tar selvfølgelig ikke med navn på de som har skrevet det her. Men han her må jo få seg en geografitime. For han sier sånn: gjøk fra Nittedal. Det er jo det du sier. Ja. Du kaller meg for en gjøk fra Nittedal siden jeg kjøper de klærne her da. Okay. Og da skriver han: sier finmarkingen selv. Ja, han må jo... Han tror du er fra Finnmark. Ja, det er veldig mange som tror. Men jeg er fra Nordland. Med årets nordlending, så... Ja. Ting, ting til den, motherfucker. Ja, sa jeg for motherfucker nå. Det skal man ikke si på... Det er bare på TV man ikke har lov til å banne seg. Eller er det podcast da? Jeg tror man får lov til å si podcast for når du sier hva faen du vil. Nå gjør det. Ja, det håper jeg. Jeg tar en slurk av godkoppen. Heimlaga. Ok, den siste er jo ikke sånn... Det er bare nevn navn hvis det er noe. Nei, det tør jeg ikke, for da blir det blir sånn: Allen er det han spiser, et revhold. Nam nam. Nå er det kvelds. Nå er det for grisa. Nei, men jeg svarer til han, den jævla idioten. Ja, du må ikke gi seg opp på meg. Nei, jeg som er ikke opp på deg. Men altså, det er jo altså, han burde vært utestengt fra TikTok. Jeg skal rett hjem, ring TikTok. Ja, men du kan gå inn på TikTok, så kan du se. Men de fleste, det som er dumt med TikTok da, som jeg mener, ja, det er det at det er alt for lett å få brukere der, men ikke stå med navn og profilbilder. De står ikke med navn og profilbilder. Ja, det vet jeg ikke, for jeg har ikke fått det. Men de fleste, det er jo mest drittslenging på TikTok. Ja, det er det. Jeg mener det at, det tror jeg jeg nevnte tidligere i podcasten også, jeg mener det at alle sosiale medier som du har konto, du må du verifisere. Ja. Navn, adresse, telefonnummer og hvem vi skal ringe hvis vi har noe du skal fortelle. Nei, men jeg synes det er alt for lett å komme seg unna ditt slenger. Kan det være som nettopp, ja, jeg så hun, ja, det er ikke så nettopp derfor jeg så det der, Girls of Oslo, og der hun Elisabeth Rad, nå er det jo det i stund siden, men hun ble jo faktisk slengt ut fra Isabella Rad, eller Isabel Rad. Ok, Isabel Rad, ja. Fan, nå er jeg såpass indie i kjendisverden her at jeg retter deg på navnene, la du merke til det. Ja. For hun har sett på det der Girls of Oslo. Ja, og hun ble jo kastet ut fra Instagram fordi at hun tok bilder av badevekten sin, liksom, og så var hun 47 kilo, og så var det et eller annet, åh, som i kroppen, ja, sånn at hun var for tynn. Ja. Men da mente Instagram at hun oppfordret til anoreksi, så var det buff, var hun slett det. Så måtte hun jobbe for å få tilbake kontoen, ja, sin. For Isabel Rad, hvis jeg tar helt riktig nå, altså Girls of Oslo, så hvis hun veier 47 kilo, så veier hun jo egentlig bare 30 kilo. For ja, ja. 17 av de kilene er jo brøstene hennes. Ja, og rumpa. Og rumpa. Ja, og, og leppen. Og leppen, så ja. Så det er egentlig bare 20 kilo over. Altså, er vi over grensa her på krenkinga, eller er det bare humor? Jeg tror Isabel Rad tåler det. Jeg tror hun skjønner det humor. Jeg tror hun tåler det. Herregud. Nå fikk jeg litt sånn dårlig samvittighet. Ja, det er jo første gang. Klart å virkelig kjenne på en følelse, Fritz. Ja. jeg tror det er... Altså, jeg kjente ikke på en eneste en. Så her begynner jeg liksom å bli litt redd for at rollen blir for fordelt. Ja. Jeg kjente ikke et snev av dårlig samvittighet. Du gjorde ikke det? Nei. Det var ikke en selv i kroppen som sa pip. Nei. Nei. Så her begynner jo jeg å bli litt hard, og kanskje du begynner å bli litt for myk. Ja. Det er scary, scary. Scary, scary, hairy, hairy. Men ellers så synes jeg jo verden utvikler seg i farlig tempo mot krig, og jeg har jo ikke så lyst til å dra til Nord-Norge nå. Det er jo full sånn her øvelse.
Og du som har vært bare 3 måneder eller tre uker, hvor lenge har du vært i militæret? 6 måneder. Ja, men du var ikke der, så du dimmet der. Hvor lenge? Nei, jeg, 6 måneder. Jeg var hele 6 måneder. Og så trakk du deg? Nei, jeg trakk meg ikke. Jeg fullførte. Jeg fullførte. Jeg ble jo rangert dårligste soldat av alle de som var inne det halvåret. Ja. Så med 67 av 67. Du er ikke noen soldat som blir trekt ut i krig, liksom? Nei, altså alle på den tiden jeg var ung, når de var ferdige i militæret, så kom de jo inn i heimevernet. Ah, ja. Men jeg ble ikke tatt inn i heimevernet. Gjorde du ikke? Nei, jeg hadde så jævla dårlige papirer. De ville ikke ha noe mer med meg å gjøre. Ok, så du er ikke den man liter på hvis det blir krig? Altså, jeg vil kanskje ikke den mest pliktoppfyllende soldaten Norge har. Nei, for nå er jo det sånn øvelse som skal være noen måneder på Nord-Norge. Ja, det er det jo hvert år. Nei, det er ikke hvert år. Jeg tror det. Det er ikke sånn stor der de er fra Italia, fra USA. Altså, det er sånn, ja, kanskje det er flere i år, men det er i hvert fall store øvelser hvert år i Nord-Norge der. Ja, men sånn gedigen. Ja, ja. Det har aldri vært så stor når de kommer med sånn. Ja, kanskje en ny verdensrekord nå da. Ja. I hvert fall det har brukt å ha vært sånn engelskmenn og franskmenn og sånne ting. Ja, da har du stått på kaja i Europa. Nei, de kommer med bussen. Nei, de fleste kommer med bussen, vet du, for de er på øvelse der. Så der kommer de bare til Narvik i helgen for å drekke seg full og pulle dame. Ja, men de her kommer med båter, altså svære tankskip fra England og USA overalt. De legger seg ikke i Narvik, han. Tror jeg ikke. De er i hele Nord. I hele Nord, ja. Okay. Narvik er liksom ikke verdens metropol. Nei, jeg forstår det. Trondheim, hvis du trodde det. Soldaten, kjør. Ja, det er med i Tromsø og oppi der, de er. Ja vel. Ja, og jeg tenker liksom, det er jo da nå kanskje Putin bare tenker, ok, nå tar jeg det. Det er jeg litt redd for. Ikke du? Nei, det er sifer da. Altså, du vet at du samler altså det største noen gang militærøvelsen som har vært i Nord-Norge, sier du. Og da tenker du, når vi er på det sterkeste, da skal han Putin hoppe over grensa og kjøre en kung fu. Ja, for da tar han alle på en gang. Nei, da blir han jo skvisa. Liksom, nå har vi jo power og makt alt oppe i Nord-Norge. Altså, Norge har aldri vært så safe før. Kanskje jeg skal fære oppover en tur. Du, fortell tilbake liksom. Du husker jo her i sommer, så var det jo sånn denne svært hangarskip som var ute i fjorden her med amerikanere. Ja. Da sto jo du nøy og vinket på kaja der og hoppet det kom en mulig kandidat. Gjorde du ikke det? Ja, men det var jo da Erik fortalte meg at Tina Turner var død. Ja, det var da, ja. Ja. Og jeg ble sånn en meme på TikTok. Ja. For at jeg begynte å gråte. Så det var jo liksom ikke så... Det kom ikke noen soldat og redde meg. Nei, det gjorde ikke det. Jeg ble stående der. Men det var også litt spennende. Jeg synes alt sånn her er litt spennende. Jeg har aldri vært i militæret selv, men jeg kunne da tenkt meg en uniform. Du får en mye syke takker. Hvorfor det? Altså, hvis du skulle ha vært en uniform, ja. Som du... Altså, en sånn brann, politi, sykepleier, eller lege, eller soldat, eller en av... Hvordan uniform vil du ha valgt som tenner deg mest? Som tenner deg mest? Som tenner mest? Ja, der du blir mest opphisset av å se. Da tror jeg har tatt sånn sailor. Sailor? Ja. Hva er det? En hele Hansen-jakke? Nei, sånn... du vet, sånn en... Som jobber matros. På båt. Matros, ja. Ja. Ja, du jobber på båt i militæret. Ja. Ja, ja, ja. Det synes jeg. En sånn hvit greie med en sånn den hatt opp på hodet. Med sånn blå... Kanskje ikke det, allikevel. Nei. Du angrer deg der. Hva du vil ha vært? Selvfølgelig, alle gutter er jo sykepleier. Sykepleier med miniskjørt. Smakk! Finns det? Har de miniskjørt? Eller er det bare på film? Jeg har jo jobbet som pleieassistent. Jeg fikk ikke miniskjørt, for å si det sånn. Ja, pleieassistent. Det er jo ikke det samme som en sykepleier. Sykepleierne, jeg har jobbet med en del av de gamle sykepleierne, og de har sånne kjole som går til knærne. Ja, ja, ja. Sånn knepp. Ja. Du knepper opp liksom, ja. Men på TV er de litt kortere, ja, ja. Ja, ja. Det... Og så har de sånn hatt. Ja, sånn med hat. Sånn en rød kors på. Ja, ja. Nei, jeg tror faktisk det må ha vært noe sånn her. Nei, enten sailor eller litt sånn de der... Bryt uniform. Nei, overhovedet ikke. Er det ikke sexy en gutt i brytedrakt? Nei, overhovedet ikke. Han første gutten du ble forelsket var jo i brytedrakt. Det var jo meg. Nei. Altså, det er jo like sexy som de som går i skjøyte. Altså, det er jo sånn kondomdresser. Ja,
det er jo en av de skøytejentene fra, fra Holland som er liksom mest TikTok-likes på grunn av at hun er så sexy i den skøytedrakten. Ja, ja, ja. Mm. Nei, jeg ville hatt noe sånn her, du vet i den som er sånn bataljon eller noe sånt. Bataljon? Ja. Vet du hva bataljon er? Nei. Ja, det er jo en... Bataljon, jeg kan forklare meg hvordan. Det er jo en kriger. Ja. En i krigen. Ja. Blir du noe opphisset av en skitten bataljonskriger ute i skogen der som ligger og ruller i hjørnet? Nei. Der tror jeg tar en sånn på havet. Du tar en matros. Men det var ikke vi. Jeg mener den skal være noen blå. Sånn, du vet sånn Donald Duck-aktig. Du vet sånn matros, ordentlig matros. Sånn, sånn hvit over her og, ja. Og blå. Som henger ned med noe gullig og sånn. Ja, er ikke det sånn han i USA, i militæret? Ja, han, US Navy. US Navy, når de, ja. Når de dimmer og sånn her. Ja. Ja, det vil jeg ha. Ja. Der okay. Har du det. Der har du det. Fiks meg det, så fikser jeg deg en sånn miniskjørt med noe sånn røde korsflagg på. Følg oss på Homsen og Bomsen på Snapchat, så får du episoder mandag, onsdag og fredag, og samme på TikTok, der heter vi Homsen og Bomsen. Eller så kan du gå på homsenogbomsen.no, da får du turnéplanen vår. Vi skal jo mange plasser, både til Mo i Rana og Bardufoss og Tromsø og så videre og så videre. Gå inn på Homsen og Bomsen og se. Der kan du også kjøpe merch, stilige kopper og gensere. Og så kan du, hvis du er veldig glad i oss, se hele episoden av oss på YouTube, Homsen og Bomsen. Tusen takk for i dag. Ching ching. Ha det bra, motherfucker. Tudelu.